Jeg heter Maria Hauko Storeng, og jeg er 12 år, og jeg har en ganske spesiell jobb i kveld. Maja, hvordan fikk du egentlig denne jobben? Jeg leste i Norsk Ukeblad om at der det stod en mann som ville bli Annie. Og det ville jeg jo. Og så tok jeg, så spilte jeg en konsert, og så sendte jeg den. Så sendte jeg bilder og brev og video da, om selv. Og så kom jeg til første audition. Hva er audition? Audition, det er liksom at du blir innkalt til, ja, til prøvesønging. Og så blir du plukket ut til dem som liksom passer i rollen. Som hadde lyst til det enda, og det var ikke heller så passet. Jeg er lei der for at jeg ikke fikk god roll. Nei. Jeg er skikkelig glad for det jeg har fått. Jeg kunne aldri mestre Emmy hele tiden, så lenge som Maria holdt på. Jeg skjønner hvordan jeg orker det, altså. Nei, jeg er glad for at jeg har fått blitt med. Det er jo helt fantastisk. Annie er blitt en stor suksess. Det har faktisk blitt solgt 90 000 billetter allerede.